Klokka er 7:10. Jeg og Mikkel har vært våkne siden 06:18, men det kan vi ikke akkurat klage på, fordi han sovna 18:15 i går, så han har sovet så å si nøyaktig 12 timer i natt. Jeg driver og drikker resten av smoothien jeg lagde i går til frokost. Og så skal Mikkel få mat etter hvert, vente litt grann. Han er vant til å vente litt med frokosten, for han er jo vant til å spise frokost i barnehagen. Så jeg tenker at han får frokost rundt 7:30. Skal vi leke litt først? Ja! God morgen! Klokka er faktisk 10. Jeg har vært våken siden 7:15. Noe som er litt rart, for jeg sovna ikke før klokka var sånn 1:30 i går. Men er det flere foreldre som opplever det at man mister evnen til å sove lenge når man har hatt barn en stund? Det er liksom sånn, selv om ungen ikke er hjemme, så er det sånn, man får liksom ikke til å sove lenge av gangen, eller ikke lenge av gangen, men lenge om morgenen. Det er jo gjerne også sånn, når man er vant til å stå tidlig da, så våkner kroppen av seg selv på en måte. Men det hadde jo vært kjekt å sove litt lenger da, når jeg først hadde sjansen. Men sånn er det. Petter har ikke det problemet. Petter var heller ikke hjemme før sånn 3-tida i natt. Så han var litt våken klokka 8, og så har han sovna igjen. Så nå tenkte jeg at jeg skulle steke noen rundstykker, så vi får se. Jeg må i hvert fall ha noe mat nå, kjenner jeg. Så får jeg se om jeg vekker Petter, eller om jeg lar han sove, og så og så får han bare spise når han står opp, men jeg regner med at jeg vekker han. Og så skal vi jo, eller skal jeg hente Mikkel etter hvert, og få levert disse klærne. Fikk jeg med en strikk. Så ja. På tide å kvikne til og gjøre noe her hjemme. Sånn at jeg ikke har noe spesielt å gjøre når Mikkel kommer hjem senere i dag. Da kan jeg bare konsentrere meg om han og det å være sammen med han. Så, ja. Da starter vi dagen. Mikkel ligger og sover lur. Jeg tenkte jeg skulle lese litt videre i boka mi, og så kommer Guro etter hvert. Vi skal en tur til fetteren vår og venninna vår etterpå, og så skal jeg til mamma etter det, for jeg og mamma skal på stolpejakt sammen med Lise i kveld. Så jeg bare drar rett til mamma etter det, i stedet for å dra hjemme om her. Så ja. Jeg leser litt først, og så kanskje jeg begynner å redigere litt på videoen som skal ut på onsdagen. Men jeg har lyst til å lese litt først. Den boka her er ikke helt min type bok, så det er litt seit, som dere ser. Jeg har ikke lest så mye, men jeg har lyst til å prøve å lese litt til før jeg eventuelt sier at vet du, det gidder jeg ikke å lese, for det er ikke for meg. Så jeg bør vel lese litt til før jeg eventuelt gir meg. Vi får se. Jeg tok også og kjøpte en sånn oransje kurv på Jysk her om dagen, for jeg tenkte jeg skulle ha alt av badeleker til Mikkel oppi der, sånn at han kan, før han skal bade, så kan han bare gå oppi der og finne ut hva han har lyst til å leke med.
men så er det i hvert fall samlet på ett sted. Så jeg blir ganske fornøyd med den som kan stå der da. Klokka er 11:30, og vi skal nå en tur til svigers. Jeg skal bare være der, jeg skal bare plukke opp en bil, mens Petter skal få ordnet litt med den bilen her. Så da er vi på vei dit. Siden jeg skal rett til mamma etter at vi har vært hos fetteren vår etterpå, så tenkte jeg det at jeg skal spise en litt tidlig middag i dag, så jeg spiser middag rett før vi skal dit. Sånn at jeg kommer ikke til å være hjemme her for kanskje sånn 7-8-tida i kveld, og det synes jeg er litt sent for middag. Så da spiser jeg heller en tidlig middag. Så jeg skal lage risotto-ris med litt grønnsaker jeg har tatt opp fra fryseren. Jeg tok opp en pose spinat, og jeg har tatt opp en pose med oppkuttet løk. I kjøleskapet så marinerer jeg litt kylling i den marinaden her. Det har ligget i marinaden siden til morgen i dag. Så det blir det jeg skal ha til risottoen da. Og så har jeg litt ikke ost, sopp, som jeg også tenkte jeg skulle ta opp i risottoen. Klokka er 16:45, og jeg har nettopp gjort klart badevannet til Mikkel, for han skal ta seg et bad. Og så er det straks tid for å begynne å ta kveldstell og sånn. Men vi får ta og bade litt først, sånn at han er ren og pen til barnehagen i morgen. Så ja, jeg skal gå ut og hente nå. Jeg tror han driver å holde på med Petter på et eller annet. Nå er vi ute og går. Mamma går med telefonen. Eneste som er med stolpejakt er at det ser jo ikke ut som man er sosial i det hele tatt når man er ute og går tur sammen, for alle går med nesa i telefon. Tolletjernen, men også nå... Ja, vi skal nå bare nedover her, og så er det på en måte av stia, tror jeg det blir. For da må jeg snu kartet. Ja, men du trenger ikke å snu hele telefonen, du kan snu på kartet hvis du bruker fingrene. Kom igjen! Jeg tror du lurte, jeg tror du viste meg det siste gangen. Ja, mamma! Bare hopp uti! Da har jeg plukket opp lekene etter Mikkel, men før jeg setter kista på plass under den kassa der, så skal jeg støvsuge der, for det så jeg trengs. Det var en veldig deilig stolpejakttur. Vi fikk tatt 8 stolper i en sånn fin sirkel rundt ved mamma. Og så jeg og mamma har planer om å gå ned til Vansjø og kanskje bade neste søndag. Så det blir koselig. Men det var også veldig koselig med turen i dag. Nå sitter jeg med denne matplanleggeren min som jeg har fått av Guro, og ser om jeg kan skrive en matplan for uka som kommer. Jeg har kommet opp med middagen til i morgen. Torsdagen får vi besøk. Så da vet jeg hva vi skal ha. Og så på lørdagen skal jeg se på grilling hos Guro Petter, så da vet jeg hva det blir, men de andre dagene må vi finne ut av. Jeg har funnet sofaen. Jeg har også lest et kapittel i boka mi, men jeg er ikke helt i lesehumør i dag, så jeg tror det blir å finne et eller annet å se på TV i stedet. Har vannflaska mi, prøver å få drukket opp det vannet som jeg har i den. Har satt meg som mål at jeg skal gjøre det i kveld. Og så tror jeg ikke det er så veldig mye mer som skjer her i dag i hvert fall. Så jeg kan vel egentlig kanskje bare si takk for i dag nå, men før jeg gjør det,
så har Cornelia bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen, Cornelia. Boop, boop! Håper vi kan treffe snart. Nå er jeg og Guru har snakket litt om det, for at jeg har lyst til å prøve å dra inn til Oslo litt oftere, bare for å... Altså, det er ikke det at vi tror Oslo er farlig, men litt sånn, jeg tror det er følelsesmessig for min del, med tanke på angsten og sånne ting, da, så har jeg veldig godt av å være i Oslo. Og at ikke det går liksom 3 år mellom hver gang jeg er der. Ja, vi er hos pappa, men det er liksom igjen utenfor, men liksom prøve å være litt i sentrum da. Så kanskje vi kan treffe Cornelia en dag, det hadde vært koselig. Men nå sier jeg tusen takk for i dag, og håper dere har hatt en fin søndag, og at dere får en fin start på uka. Og så ses vi i morgen. Cornelia har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og nå sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.